Hei, jeg heter Espen Udjus Frorud, 25 år og representerer Schibsted IL og Team Veidekke Oslofjord. Det beste jeg har oppnådd i skiløypa er en 21. plass i verdenscup i Holmenkollen i fjor. Mitt forbilde er Anders Sødegren, fordi han er en bra kar og god på femmil og kan gjøre renn alene. Mål for fremtiden er å komme på et høyt nasjonalt og internasjonalt nivå, og da helst i distanse.